I denne videoen skal jeg vise hvordan man kan bruke lister i Excel. Det er noen forhåndsdefinerte lister som ligger tilgjengelig, og så kan man også lage egendefinerte lister. For eksempel er det sånn at hvis jeg skriver mandag i en celle, og vil ha fylt ut ukedagen nedover, kan jeg markere mandag, og så ta tak i fyllhåndtaket og trekke nedover. Da får jeg fylt ut resten av dagen i uken. Hvis jeg trekker den videre, får jeg en ny uke. Helt tilsvarende, hvis jeg skriver januar i en celle, og tar tak i fyllhåndtak og trekker bortover, så kan jeg få fylt ut månedene. Jeg kan gjøre det samme med tall. Jeg kan fylle ut for eksempel parttall. Da må jeg ha de to første, markere begge to, for å vise Excel hvordan tallrekken er, og så ta tak i fyllhåndtaket og trekke, og så fylle ut en serie. Og dette kan jeg gjøre både horisontalt og vertikalt. Hvis jeg vil lage en egen liste, så kan jeg gå inn på under Excel og under innstillinger. Der ligger det noe som heter egendefinert liste. Det ligger omtrent på samme sted i ulike versjoner av Word, nei, av Excel. Hvis jeg nå vil legge inn listeelementer, så kan jeg for eksempel her sette inn Vibeke, Leikny, Monica og Tonje. Og så kan jeg velge legg til. Før jeg gjør det, så kan dere legge merke til her. Her ligger det noen forhåndsdefinerte lister, sånn som mandag, tirsdag, onsdag som jeg viste, januar, februar, mars som jeg viste. Og så ligger det også liste hvor bare de tre første bokstavene i ukedagene er brukt, og de tre første bokstavene i måneden er brukt. Men nå er det en ny liste som er markert. Jeg har lagt til noen listeelementer, og så velger jeg legg til. Da ligger Vibeke, Leikny, Monica, Tonje der som en egen liste. Da lukker jeg dette dialogvinduet, og så skriver jeg Vibeke i en celle. Og så trekker jeg nedover, og da kommer de andre i listen. Sånn kan man legge inn hele klasser en gang, og så har man det tilgjengelig hele skoleåret. Jeg har lyst til å også vise samtidig nå, hvis jeg har dette opp denne dialogvinduet, så kunne jeg også importert lister fra celler. Altså hvis jeg i cellene først hadde skrevet de ulike navnene, så kunne jeg her satt opp celleområdet, og så importer, og så fått det til en egendefinert liste, som jeg kunne bruke på samme måte. Det var kort om lister og egendefinerte lister i Excel.